Denne oppgaven her har en god del tekst, men vi skal selvfølgelig gjøre om teksten til matematikk, og den er faktisk ikke så gærlig som det ser ut som. Så for et mye brukt antibiotikum A, så er det kjent at 70% av pasientene som har en infeksjon forårsaket av en bestemt type bakterier, blir helbredet. Så middel A har en helbredelsesprosent på 70%. Så 70%, det er jo da lik 0,7 på desimalform. Et nytt middel B er foreløpig prøvd ut på 10 pasienter, og 9 av de 10 pasientene ble kvitt infeksjonen. Så B har tilsynelatende en 90% helbredelsesprosent. Så det virker jo veldig lovende. Vi lar P være sannsynligheten for at en pasient blir helbredet med B, og setter opp følgende hypotesetest. Og H0, det er den første hypotesen vår. Det er at helbredelsesprosenten er 70%, altså sannsynligheten for at en person blir helbredet er 70%. Og den andre hypotesen, den er at helbredelsesprosenten er mer enn 70%. Og det vi skal gjøre nå, for det ser jo ut som at B faktisk er bedre enn A, basert på det utvalget her, på 10 pasienter. Vi skal grunngi at resultatet av utprøvingen ikke gir grunnlag for å påstå at B er bedre enn A, når vi velger signifikansnivå 5%. Vi har alfa på 0,05, det er jo bare 5% på desimalform. Så vi skal prøve å bevise her at B faktisk ikke er bedre enn A, eller det kan hende at det ikke er det. Det kan jo gå begge veier, fordi det ser jo ut som den har en høyere helbredelsesprosent. Men vi skal faktisk grunngi at den foreløpige utprøvingen på bare 10 pasienter ikke gir noe spesielt godt grunnlag for å prøve å påstå det allerede nå. Så måten vi setter opp en sånn her hypotesetest på, det er at vi sier at vi forkaster den første hypotesen, dersom, og her kommer litt av matematikken, sannsynligheten for at en pasient blir helbredet, eller sorry, sannsynligheten for at så og så mange pasienter blir helbredet, er lik 9, det er jo da på et utvalg av 10, gitt P er lik 0,70, det er jo H0. Den skal da være mindre enn eller lik sigma-verdien, som er 0,05 i det tilfellet her. Vi kan jo skrive det helt generelt på den siden her, og det er jo at vi skal forkaste H0 dersom sannsynligheten for at den stokastiske variabelen tar en verdi K, gitt H0, blir mindre enn eller lik sigma. Og det er jo den generelle regelen som vi lager sånne her hypotesetester på. Men vi fant jo ut en del verdier på det her i forrige video. Blant annet så fant vi ut at sannsynligheten for at antall pasienter som blir helbredet ble lik 9, gitt at sannsynligheten var 0,7, det var jo den sannsynligheten vi jobbet med. Den ble 0,1211. Så hvis vi bare visker bort det her, så vet vi at den var lik 0,1211, som er større enn 0,05. Og her ser vi at vi skal ha den mindre enn, eller lik den alfa-verdien, hvis vi skal forkaste den. Så her blir den større, det vil si at vi ikke skal forkaste H0. Vi kan ikke forkaste H0. Og hva vil det egentlig si oss? Det vil si at den sannsynligheten for at en vilkårlig pasient blir helbredet av middel B, den er maks 0,7. Det vi fant ut er at den ikke ble større enn 0,7. Så på H0 så kunne det også stått mindre enn eller lik 0,7. Så det vi fant ut av, det var at sannsynligheten for at en pasient blir helbredet ikke er større enn 0,7. Og det betyr jo at det her faktisk ikke er noe grunnlag for å si at B er bedre enn A, fordi A vet vi allerede har 0,7. Så B er enten dårligere eller like bra som A, men ikke bedre.
Så selv om den helbreda 9 av 10 pasienter, så var det her utvalget alt for lite til at vi kan påstå at B er bedre enn A. Så hva ville konklusjonen blitt dersom alle pasientene ble helbreda? Så da kan vi regne ut sannsynligheten for at X er lik 10, altså alle personene ble helbreda, gitt H01, og det er jo at sannsynligheten er lik 0,7 for å bli helbreda. Den skal være mindre enn eller lik 0,05. Og vi fant jo også den i forrige video. Den ble lik 0,0282. 0,0282, som faktisk er mindre enn eller lik 0,05. Og som vi ser bort på her, det betyr at den faktisk er mindre enn eller lik alfa-verdien, og da skal vi forkaste H0. Forkaster H0. Og det betyr at hvis vi forkaster H0, så står vi bare igjen med H1. Og H1 sier at sannsynligheten for å bli helbredet med middel B er større enn 70%. Og det betyr at B er bedre enn A, fordi A har jo 70%, og B har større enn 70%. Så dersom alle pasientene i det utvalget her ble helbredet, så vil konklusjonen bli at B er bedre enn A.